Er du lei av å måtte stå opp grytidlig for å kapre deg i solsteng når du er i syden? Fortvil ikke. Flere hotell har nemlig skilt som tydelig viser at det ikke er lov å reservere solsenger, forteller reiseselskapet Ving til din side. Dette gjelder blant annet et hotell i Rodos, der det er regel om at man ikke kan kapre solsenger i mer enn 30 minutter før man skal bruke dem. Da er det mange som gir blaffen i, og da fikk en tysk familie på tur virkelig kjenne på. Familien nekta å stå opp grytidlig på ferie, og dermed fikk de refundert deler av sin TUI-pakke, fordi at hotellet ikke klarte å opprettholde sine egne regler. Dette forteller Svenske Ekspressen. Solsengkriger på populære ferieparadis har vært et klart problem lenge, og flere videoer på TikTok viser hvor ille det kan bli. Reiselivsjournalist Odd Roar Lange har flere alternative tips for å unngå denne såkalte håndklemafiaen. Letteste måten å unngå trøbbel med håndklemafiaen er å gjøre et stykke arbeid på forhånd. Sjekk med TripAdvisor, med Google og ta kontakt med hotellet direkte for å finne ut hvordan de håndterer dette med håndklemafiaen. Hvis de ikke har noe system på det, så vil de heller ha valgt et lite hotell, familiedrevet, butikkhotell eller tilsvarende. Eller sove litt lenger om morgenen og gå ut for å bade litt senere på dagen når mafiaen har forsvunnet.